Det skjedde for cirka 20 år siden. Sånn nå. Jeg hadde ble nødt til å slutte å drikke, og så føles plutselig verden ganske ny og fremmed. Jeg ble vekket av en julespillfinale, rett opp fra en dum og deilig dvale til kameler, krutt og farga lys og en vismann som holdt tale. Jeg reiste litt ut, reiste rundt omkring for å prøve å finne ut hva jeg skulle gjøre og hva jeg skulle drive med. Ekskludert fra klubben, hadde desertert fra hæren. Makta fikk jeg aldri, og jeg hadde spilt bort æren. Nå søkte jeg den sagnomsuste nye karrieren. Ja, det er en ganske kompakt oppsummering av tiden som kom før. Det meste har gått galt. Alle bånd er brutt, og alle sjanser er brukt opp. Noe nytt må skje. Det stoppet opp i skyggeland med bønn og hvite knoker. Hvite knoker, det betyr at man skal holde seg nykter, edru, ved å bare tviholde på det. Men å danse alle utenfor, og julespillet koker. Hele torget sto i flammene, og i rødt og grønt og oker. Så er det tilbake til torget, hvor det er full fart. Jeg åpna døra, kom meg ut til dans og musikk, men en og en så vek folk unna mine blikk. Hva så de alle sammen, før de snudde seg og gikk? Det er liksom det øyeblikket hele teksten handler om, å beskrive det å komme ut og søke kontakt med folk og oppdage at folk bare ser rart på det og trekker seg unna. Sannsynligvis, fordi jeg visste ikke hvor jeg selv var på den tiden. Jeg visste ikke hvem jeg var, jeg visste ikke hva jeg ville, så jeg var bare liksom et ubeskrevet blad som fløt rundt og søkte et eller annet å henge meg fast på. En ganske sånn plagsom opplevelse på en måte. Jeg følte meg utrolig lost også når jeg ble minnet om den, men så begynte jeg å skrive på det, og så skjønte jeg at det er jo selvfølgelig en ganske universal følelse. Det er snakk om, jeg tror, at man av og til plutselig veldig brått havner i en sånn situasjon selv, hvor vi ikke har noen jording lenger, og da er vi avhengig av at det finnes mennesker som, ja, finnes medmennesker som er villige til å satse litt for å bryte gjennom denne mangelen på jording eller tilstedeværelse.